Noch keinen? Hast du mit dir? Ja, wenn die alle hier. Da ist er, okay. Problem hat. Ja, alle, alle, was du drin mit? Ich komme. Har du, ja, du har litt liv, ja. Ok, han tar... Det er et lort fett! Det er et fri mot oss! Jeg vet! Nei, nei, nei! Bra! Det er noen som skyter oss! Skyter vei! Lort fett! Det er tre stykker mot han, da! Det er til den! Martin, revive meg! Jeg tok alle! Vet du hvorfor? Du, der skal du lagre, altså. Du, der skal jeg faen meg lagre!